Ok, episode nummer 29 i denne Anticoach-podcasten er vi kommet til nå, og den, mine damer og herrer, har jeg kalt Ingenting. Ny onsdag, ny podcast, og du... Der du måtte være og høre denne podcasten. Jeg håper du har det bra. Kanskje er du på sykkeltur. Kanskje er du på sofaen og slapper av. Kanskje er du på flyet. Kanskje er du ute og kjører bil. Kanskje er du på tur med hunden. På trikken. Jeg vet ikke, men jeg håper du har det fint der du er. Det er i hvert fall veldig hyggelig at du hører denne podcasten. Og forrige uke så ble jo ikke det podcast dessverre. Og jeg vet det sitter jo så mange der ute og bare venter på onsdagen. For da kommer Anticoach-podcasten. Men forrige uke, da var jeg i USA med familien. Og planen var å lage en episode der borte, rett og slett. Lage en podcast-episode der borte. Og det gikk for så vidt etter planen, ja. Det gjorde det. Det vil si at jeg satt meg i bilen. Vi befant oss forresten i Texas, nærmere bestemt Houston. Der har vi noen familier som vi besøker innimellom, og det er veldig hyggelig. Du har sikkert vært i USA, men hvis ikke du har vært i USA, vel verdt å reise til USA. Hva er det for noe å si? Men uansett, jeg synes det er veldig gøy å være i USA. Det er liksom, USA byr på så mye av forskjellig craziness, og det er fantastisk, og vi er var forresten det, altså når du er nede i sør, ikke sant, og du er i Texas og Houston og der, vi bodde i et område som heter Sugarland, og der altså, jeg hadde en fantastisk matopplevelse. Det er jo mye det det går i, for å være helt ærlig. Mye mat, men en fantastisk matopplevelse. Vi var Killens, tror jeg det heter. Det er rett og slett et barbecue-sted. Hvor det er, altså, the real deal. Det er virkelig... altså, du tror at du griller på sommeren, ikke sant? Altså, du tenker, ok, vi griller, ikke sant? Du hiver noe kylling, eller koteletter, eller pølser på grill. Og så griller du og tenker, vi kjører. Men det skjønte jo jeg at jeg har jo egentlig aldri grillet før. For den barbecuen som de serverte på dette stedet, som jeg tror er ganske høyt renket da i USA, akkurat det stedet, så det var rett og slett bare ut av en annen verden, rett og slett. Virkelig, og fantastisk. Det savner jeg når jeg ikke, altså når du har reist hjem, ikke sant, og du... Jeg er tilbake til knekkebrød og liksom kneiprødskiver. Men da har du det minnet, ikke sant? Spis denne fantastiske grillmaten. Men jeg skal ikke snakke om det. Men det var i hvert fall veldig, veldig hyggelig å være der. Og planen var jo å lage en episode i USA. Mens jeg var der, rett og slett. For da er det typisk sånn, altså, da, når jeg er på ferie, da får du litt ro, og du får litt tid da, til å tenke, og du får tid til å liksom, slappe av litt, ikke sant? Og da er det ofte sånn at når man gjør det, da kommer gjerne opp ideer, da kommer tanker, dette må jeg dele, dette har jeg lyst til. Så jeg hadde liksom noen tanker, sitter meg i bilen, kjører til nærmeste Starbucks, det er liksom kafé-utvalget, og der, og kjøper kaffe og forbereder meg, og alt dette, sitter meg i bil, tar frem mikrofon og diverse, og skal spille inn en episode.
som skulle komme neste onsdag, nei, forrige onsdag, og går i gang. Og så kommer det liksom ingenting. Altså, jeg har forberedt og tenkt og litt sånn, men går i gang og liksom begynner å jobbe med dette her og sånn. Men liksom, det bare kjører seg til. Det stopper opp. Og jeg prøver igjen og igjen og igjen og igjen. Og det, for jeg er helt ærlig, når jeg lager disse podcastene, så er det liksom ikke alltid på første forsøk. Det er ofte at liksom du kjører i gang, og så, ok, nei, det fikk jeg ikke, jeg må ta en gang til. Så det er vant med. Men denne gangen så var det liksom, det var på en måte stoppet helt opp. Det var liksom ingen flyt. Er du med? Altså du bare merket, det er ingenting. Ingenting. Frustrerende, og når liksom ingenting skjer, og du får liksom ikke, planen gikk ikke, det gikk ikke etter planen. Og det som på en måte jeg gjør egentlig da, er jo bare å pakke sammen. Ta kaffe med meg, kjøre hjem, sitte meg i solen og slappe av, rett og slett. Og det som på en måte, det er ingen krise overhovedet, det er ikke det. Men det som fikk meg til å tenke, rett og slett da. For innimellom så er jo det akkurat det som skjer. Ikke sant? Altså at man har forventninger om noe, sant? Man kan ha forventning i møte med venner, eller man kan ha forventning i møte med sjefen på jobben, eller et eller annet skal skje der, ikke sant? Man kan ha forventning i forhold til partneren eller kjæresten sin, eller man kan ha forventning i forhold til bankkontoen sin, men ingenting skjer. Ingenting. Og da er jo jeg, tenker jeg litt sånn at, ok, ingenting er ingenting. Ingenting er også noe, hvis du forstår hva jeg mener. Er du med? Altså at noen ganger skal man, altså man kan tenke at, ok, ingenting, altså da er det er dumt, det er krise, det er, og det er selvfølgelig noen ganger kan det være det. Men samtidig så tenker jeg liksom at dette ingenting er også noe, hvis du forstår hva jeg mener. Det er noe i ingenting. Altså, ingenting produserer også noe. Og kanskje høres det på en måte litt sånn selvmotsigende ut. Fordi at vi er jo lært opp, tenker jeg. Sant? Altså, hele samfunnet vårt er jo på en måte basert på å produsere, det å levere, det å få til, og at på en måte hjulet går, ikke sant? Og at det hele veien er fremgang og vekst og alle disse tingene her. Så da er liksom dette ingenting da, en form for trussel kanskje, eller kanskje noe vi synes er uvant, eller rart, eller vanskelig å håndtere på en eller annen måte. Men, og det handler jo liksom, tenker jeg, som jeg sa i sted, om at det er jo sånn hele, på en måte, samfunnet og dagene våre ofte er, ikke sant? Det er en timeplan, det er liksom ting skal skje hele veien. Men det som da, denne her lille episoden da, som ikke ble en episode, men som ble en episode nå, av ingenting, er at det gjør noe med oss når ingenting skjer, rett og slett. Og det som, nå snakker jeg ikke på en måte om nødvendigvis det vi skal bare utrette, produsere og gjøre i dagene våre, men for deg og meg, for oss som mennesker, som individer, som på en måte består ikke bare av muskler og det fysiske, men også mennesker, også sjel vår, da. Det å gjøre ingenting, det når det stopper opp, når det ikke blir disse tingene som vi har planlagt eller tenkt ut eller sett for oss da. Og ingenting
på sett og vis oppstår, så er det også noe i, tenker jeg, som på en måte bør minne oss på at vi er mer enn bare det vi gjør. At sjelen vår, følelsene våre, tankene våre trenger også ingenting. Og det som ofte jeg merker i hvert fall, og tenkt mange ganger på, det er jo ofte at når det har vært rolig, når det har vært stille, når det har vært, man har hatt nedetid, rett og slett da, når man er koblet litt av, man merker ikke effekten eller verdien av det før man står og gjør noe igjen da. Er du med? Altså det er når først man drar i gang igjen og skal et eller annet, eller jobber med noe, eller skal produsere noe, eller skal levere noe, eller, altså det er da man merker effekten av at det har vært en dag med ingenting. Er du med? Og en annen ting som jeg tenkte på når jeg liksom tenkte rundt disse tingene her, for noen år siden så leste jeg om en gjeng med i New York da, en gjeng med litt sånn hippe kule jøder som i, jeg tror det var i 2010, etablerte eller på en måte startet noe de kalte for Sabbat Manifesto, som er en type, altså med utspring da fra jødedommen. Sabbat Manifesto, som er blitt en stor greie, er på en måte, de har tatt liksom essensen av dette da, og så har de skapt dette her slags ny, noen nye, tatt inspirasjon fra dette og på en måte modellert frem en slags ny rekke med 10 bud på et vis da, som ikke handler om at du som ikke handler om religion egentlig, men som handler om også mennesker og behovet for ingenting innimellom, rett og slett da. Og så har de laget en rekke med, eller de har laget 10 sånne punkter da, som på en måte de har listet opp da, som på en måte kan være en idé å gjøre. Altså du kan gjøre det en gang i uken, eller du kan gjøre det, altså i mars måned så har de en slags National Unplug Day. Altså den tror jeg er i begynnelsen av mars måned, der man på en måte kobler seg ut da fra diverse ting man holder på med, og digitale ting, telefoner og alt dette, altså i 24 timer. For det er jo hele poenget med sabbaten. Den er liksom fra solnedgang til solnedgang i 24 timer, ikke sant? En dag med noe annet. Så har jeg laget en liste med, i stedet for alt det vi gjør de andre dagene, så har de skrevet ned de tingene som de har listet opp da. 10 ting, type 10 bud, som de sier dette er ideer som kan være lurt å tenke på, eller ta med, eller gjøre som det passer. Men nummer 1 er koble av teknologi i en dag, i ett døgn. Legge vekk telefonen, legge vekk PC, ikke være på internett i 24 timer. Og det er jo klart at for oss som nå er på en måte bare blitt stimulert 24-7 i veldig mange år på internett, og vi liksom får nesten hjerteflimmer av å være på flyet uten internett, ikke sant? Så er jo det liksom nærmest utenkelig å tenke 24 timer uten telefon, internett, PC, og så videre, og så videre, og så videre. Men punkt nummer 1, eller bud nummer 1, altså, koble av teknologi. Punkt nummer 2, koble på de folkene du er glad i. Altså, i stedet for bruke tid og oppmerksomhet på telefoner, på sosiale medier, og på alle mulige sånne ting da, som vi prioriterer, så prioritere bort det, og prioritere tid med de vi er glad i. Bud nummer 3. Ta vare på helsen. Gå deg en tur. Løp deg en tur. Gå ut i naturen, liksom. Punkt nummer 4. Vær ute.
ut av huset, få frisk luft liksom. Bud nummer 5, unngå å handle i et døgn. Unngå å handle, liksom gå på butikken eller shop eller whatever. Bud nummer 6, tenn lys. Bud nummer 7, drikk vin. Bud nummer 8, spis brød. Bud nummer 9, finn stillhet. Bud nummer 10, gi tilbake. Og det er jo det liksom, jeg tenker alt dette her oppsummerer jo egentlig bare dette, at det handler, alle disse 10 tingene handler jo egentlig om ikke vær i, ikke vær i det digitale, vær i det analoge, vær med folk, spis sammen, gå ut, lek, bruk tiden på å la på en måte, egentlig så handler det om å la, ta vare på deg selv, ta vare på de rundt deg, bruk tiden på å ta vare på sjelen din, rett og slett. Fordi at hodene våre og oppmerksomheten vår og fokuset vårt blir så blir så fylt hele veien av impulser og ting gjennom alt vi driver med, ikke sant? Og jeg tenker, for min del så tenker jeg at dette trenger jeg. Jeg skal ikke gå lenger enn meg selv og si at dette trenger jeg. Og kanskje, om ikke det er hver uke, men kanskje er det å finne en slags rytme da, der på en måte jeg får et avbrekk, der jeg får litt sånn ingenting av noe og påfyll av noe annet, som gjør at meg, jeg som menneske, sjelen min, følelsene mine, på en måte finner en slags avkobling og mer balanse, eller mer, håper jeg å si, likevekt igjen da. Fordi at det er lett, jeg tenker at dagene våre er så fylt med så mye, at innimellom så er det rett og slett viktig med ingenting. Så kanskje den opplevelsen av å rett og slett bare ikke få frem noe, da jeg var i USA nå forrige uke, var viktig. På den måten at det ga meg noe, det lærte meg noe. Det at ikke det skjedde noe, lærte meg noe nytt. Eller minnet meg på noe nytt. Så med det, mine venner, tenker jeg at vi har gjort episode nummer 29. Og følg meg gjerne på Instagram, Anti-Coach Movement. Neste uke så får jeg besøk av Kristin Oddmeier, som er, jobber i UNICEF og har et spesielt engasjement for mobbing, og skrevet 3 bøker om mobbing, og er en virkelig ressurs og reiser landet rundt og snakker til både unge og voksne om dette temaet. Det blir veldig spennende å prate med henne. Det skal jeg gjøre i morgen, og så kommer den neste onsdag, og inntil da må du ha en veldig, veldig fin uke. We'll be right back.